Ja, det blir ypperlig da. Klokka har begynt å gjalle her. Klokka 05:45. Nå er det faktisk litt deilig å få sola rett imot her. Det er jo nesten så jeg feller en tåre her. Altså, for jeg Lokker jo litt da, må si det. Steinflytyen trekker. Ja, der ser jeg faktisk han er på vei nedover. Bra! Okay, gutta er klare for tur. Er det plass i bilen din, Trygve? Nei, det maten din har ikke plass til. Så her prøver vi å kjøre billig bil. Lavt forbruk, og så får vi se hvor lang tid det tar da. Nå har vi jo fordoblet vekten på... Nei, det blir varmt. Hvor mange ladestopp tror du det blir? Nei, det blir maks 2. Det burde bli maks 2. Er det sånn automatisk at den går igjen, eller? Nei. Her er det fullmanuell. Det er sånn jeg liker det. Sånn. Vi setter kursen mot Valdresflyet og fjellet Høgdebråte i Jotunheimen nasjonalpark, som rager 2226 meter over havet. Kjøreturen fra Oslo er på ca. 250 kilometer. På grunn av plutselig stekende vårsol nå i begynnelsen av mai hadde snødekket blitt ytterligere ustabilt, og Varsom.no kunne melde om betydelig snøskredfare i Jotunheimen. Bratt terreng over 30 grader var derfor uaktuelt. Høgdebråte ligger øst blant Gjendalpene og byr på en enkel adkomst fra Valdresflyet og skredsikkert terreng. Med NVE brattetskart kan man svært raskt og enkelt sjekke brattheten, og her ser man at hele ruta opp til Høgdebråte er umarkert, altså at terrenget er under 27 grader. NVE brattetskart er genialt for å planlegge turer i bratt terreng, og anbefales av alle som skal gå på topptur. Hvordan gikk det på Tesla-laderen? Jeg ble kicket fra Tesla-laderen etter hvert. Og så er det sånn at det koster mer hvis du lader over 80%? Nei, det vet jeg ikke. Da ser vi fjellene, Bitehorn. Hva annet ser vi, Trygve? Vi ser vel nå Vestre Kalvehøgde, så vi ganske tydelig. Jeg tror vi kanskje ser Pil. Jeg synes sola nærmest steker like mye her oppe nå, klokka 7:15, som den gjorde nede i lavlandet klokka 1 i dag. Høgdebråte midt i bildet her, altså. Deilig utsikt da. Hæ? Du har med sylteagurk. En krukke med sylteagurk. Det er greit at du har skjeve antall gram på det utstyret ditt ellers. Da kan du liksom tillate deg å skeie ut litt med litt tunge ting. Ok, låne litt sånn. Stopper med den ganske. Der da. Du må smøre på et jævlig fett lag. Jeg har lest de nye kostrådene, og der står det det. Gjør det det, eller? Nugatti er sunt, Ja. står det. Mørk sjokolade er anbefalt, og det her ser jo ganske mørkt ut da. Jeg tror Marit Kolby støtter oss her. Pimplotion nå. Bra for tarmfloraen det her. Jeg tipper begge to sitter og spiser når de er på fritida. De gjør det kanskje Bare i ikke når de smug, er på podcast. da. Gjør det kanskje i smug. Her har vi også sylteagurk. Jeg skal ikke ha med hele den til tur da. På den der kråka, eller? Det er ravn, for faen ikke? Det er ravn. Jeg synes jeg hadde ganske god plass, skjønner du. Men jeg var jo ferdig med å glemme telt. Du kunne ligget i fosterstilling liksom borti hjørnet på mitt telt. Ja, da var det hyggelig. Ellers takk. For det er ganske dårlig plass egentlig til at de annonserer det som et tremannstelt. Er 2,5? 2,5? Ja, 2,5. Eller to voksne og ett barn? Det burde vært 1,5 spør meg. Hvis det står at det er tremannstelt, så er det ofte et tomannstelt. Man kan alltid trekke fra én, føler jeg. Skredestyr. Har man mer skredestyr når du krysser Hardangervidda, liksom? Jeg bare synes det virker helt dust å gå med... Eller jeg synes det er unødvendig. Ja. Det er slik som ungdommen liker. Ok, synes jeg da. Det må bli... Hæ? Hvor mye veier? Omtrent 16 kilo. 16,5. 16,5, ja. Ok, bra. Det er innenfor. Ja. Ok, Øystein. Mange kilo har du skal drasse på? Der har du 11. 11, ok. Yes. Det var ikke mer, nei. Pluss. Ja. 11 pluss... er det sant? 11 pluss 10. Ja, ok. 21. 21, ok.
begynne å marsjere litt innover sletta her med storsekk på ryggen. Øystein skal også ha storsekk pluss en dagstursekk på kassa. Så vi tenker da å overnatte en kilometer eller to innpå flyet her, og så går turen opp til Høgdebrotet i morgen tidlig. Så nå ser vi da Høgdebrotet bak cirka, ja, midt bak mitt hode nå. Så hvis jeg tar hodet litt bakover der, så ser vi det, der ser vi toppen. Så det er planen å gå opp dit i morgen. Så nå skal vi prøve bare å labbe litt bortover her, se hvordan føret er. Det ser ganske ok ut, det ser som passe pakka ut. Det er litt frisk drag i luften her, noe helt annet enn det var nede på Leira, hvor vi også hadde en stopp, for ikke å snakke om Oslo. Der har det vært sommertilstander nå. Så vi får se hvordan det går over her, og så skal vi sette opp telt og sove der, før vi står opp, ja, som passer tidlig i morgen og går opp til Høgdebrotet. Ja, da er vi så vidt i gang her. På vei mot en teltplass. Litt usikker på hvor vi skal sette opp teltet her, men vi får se. Det er jo ganske fast og fint dekke nå. Jeg har begynt å fryse litt her, faktisk. Etter at sola gikk ned bak fjellene. Passer friskt. Men temperaturen er egentlig ganske perfekt. Man blir jo litt varm, rett og slett, av den gåingen her. Og bære en stor sekk på ryggen. Ganske lett, ikke nok. 11 kilo. Kjempelett sekk. Og så måtte jeg også ha denne sekken foran, da. Dagstur. Og den gjør det bare egentlig litt mer sånn upraktisk å gå. Det beste hadde vært om jeg klarte å trykke alltid storsekken og bare hatt dagstursekken løst hengende på storsekken. Det er ufattelig deilig nå. Sinnssykt deilig. Ja, da fant vi oss en liten, hva skal vi si, en liten åpning her. Snøen har smeltet. Egentlig veldig fint. Vi har gått cirka 1 kilometer. Det er lang nok tur, det. Hva er klokka da? Det begynner jo, det er litt sent da. Klokka er 3:09. Klokka er 3:09. Sola har gått ned. I hvert fall bak fjellet. Ja, da er det på tide å gi seg. Ja, det er det. Vi må ikke rote oss bort i mørket. Selvsagt. Footprint tok jeg med til og med. Du gjorde det, ja. Ja, det burde jeg kanskje... Det har jeg ikke testet, faktisk. Det har ikke jeg kjøpt ennå. Balsal. Da har vi en det er mobil soveposehette. Dette er fra litt sånn sært merke. Enlightened Equipment. Jeg er vel en av de særingene som magesover. Og da er sovepose helt håpløst. Så da har jeg funnet ut at en sånn såkalt kvilt gjør susen da. Det er sovepose bare uten underdelen, kan man si. Så stiller kanskje litt større krav til liggeunderlaget. Så veier de mindre da. En sovepose. Men får du noen luftlekkasjer inn på siden der, eller sitter det såpass tett nedpå? Ja, så er det de kaller draft, tror jeg. Sånn luftlekkasje, det er jo kanskje bedre norsk begrep da. Så da er dette teppet rett og slett festet ned på den stroppen, som er da spent rundt soveposen. Ja. Så da er det sånn. Og så kan jeg surre den her rundt hodet også, eller rundt halsen. Det er litt kåling av øra, så det er ikke så mye. Det er ikke så kult på film. Og da er det
Det er den der da. Sånn. Og så skal den... Sorry, det her må du ta i fortfilm, frykter jeg. Så skal den på den her. Hvis jeg klarer det med vanter, det gidder jeg ikke å prøve. Sånn. Og så er vi der. Der er Trygve klar for natta. Ja, det her blir bra. Ja. Du skal til åpninga motsatt vei, så hadde du sett rett inn mot Leirungsdalen. Ja, men jeg hadde lyst til å se, jeg må passe på deg. Takk skal du ha, det er hyggelig det, altså, Trygve. Nei, men det blir bra der. Ja, det her blir ypperlig da. Da gjenstår det bare for meg å pusse tanna. Sengen er ferdig oppredd. Her ligger vinterposen og venter. Smooth da, fin utsikt. Bling, bling. Det er jo fantastisk å se utover her da. Besse ser ganske fredelig ut der den ligger, som en svær klump. Da er det god natt. Klokka er 11:15. Klokka må nok settes på, jeg vet ikke, 5:45 eller et eller annet. Ja, jeg vet. 5:45 var bra. Naboen hørte det faktisk. Og så, ja, vi må komme oss av gårde senest 07 også. Oi, se her, nå hørte jeg Rypa spiller her ute også. Kommer så går det klokka 7, så kommer vi til å gå på fast føre ganske langt, kanskje helt opp til toppen. Vi får se, det blir spennende å se. Så da er det god natt. Og god morgen, altså, nå måtte lua på her. Akkurat våkna egentlig, det vil si klokka har begynt å gi alle her. Klokka 05:45. Måtte passe på som jeg forså meg her, Trygve i naboteltet. For å si det sånn, han er et eller annet sted ute her, og ja, hvor er han hen? Det er kanskje borti der. Ja, det er ikke noe tid å miste her, altså. Ja, eneste er at jeg føler at jeg må bare få varme opp kroppen litt grann. Det har vært litt kaldt i natt, selv med den der Kryos soveposen her. Og dobbelt liggeunderlag. Så har det faktisk vært ganske kaldt. Det har vært mye våken. Jeg prøvde jo liksom å få en sånn slags rohetsfølelse av å høre på sovinga til Trygve. Han hørtes ut som han sovna etter 3 minutter, og sov godt. Jeg følte jeg var våken hele tiden, men... Så Trygve er i gang med å koke litt vann. Skal ha seg en liten real havregrøt eller et eller annet. Mens jeg skal vel fortsette å kjøre på med litt brødskiver. Ja, for komme ut av posen her. Morgen. Sola har jo akkurat tittet opp her, det vil si at den har akkurat truffet teltet vårt. Så det er jo litt deilig, for det er faktisk ganske kaldt. Følelsen er kuldegrader nå, ikke sant? Ja, jeg synes ikke det er så kaldt, jeg. Nei. Da er det nok varmt og godt, tenker jeg. Det er sikkert på grunn av den F-scannen jeg gikk til, at jeg føler kroppen er mer i laget. Ja, det er sant. Hvis noen av seerne har hørt om F-scan, da blir jeg imponert. Ja. Det er det meste alternativet jeg noensinne har vært borte. Det finnes ikke mer alternativt, faktisk. Ytterliggående alternativt. Frekvensbehandling. Ja. Her kan de frekvensene sitte igjen i kroppen din og driver og vibrerer rundt omkring, da. Så du er så god og varm. Det blir veldig fort liksom litt svakt på meg, så man bare passer på at det ikke helt oppi for mye. Skal du se. Varmt på... Det er litt sånn... Det er litt vanskelig å vite. Vi går litt til, da. Jeg tror ikke jeg tar sjansen på mer. Tar den der. Sånn. Nei, jeg lurer på om jeg blir svak i Øystein. Du får prøve. Hjertelig.
Det var godt. Nå var det faktisk litt deilig å få sola rett imot her. Kjenner at den begynner å varme bitte litt. Den står ikke langt over fjellet bak her ennå, for så vidt, men det begynner å hjelpe. Jeg ser litt på den der jamringen der. Jeg begynte først å lure på, er det måker, eller? Det virker litt rart at det er måker oppi her. Eller kan det være noe rev eller noe sånt? Nei, ingen anelse. Det var kult å se hva det var. Ja, det kan jo høres ut som et... Det er jo nærmest bjeffing. Det er sånn... Ja. Kanskje det er fjellrev her? Her får vi virkelig en smakebit av våren. Her er elven fra Læringsdalen. Der renner det ganske fritt vann her, altså i overflaten. Den elva her er ganske stor. Så det er ikke lett å krysse her hvis det ikke er snø. Og det gjelder jo ikke å rase gjennom dette greiene her, for det er ikke gøy. Det ser ut som det er en mulighet, da. Ja, det har gått kanskje 20 minutter eller et eller annet sånt. Begynte på bakken oppover her. Mot steinflyet etter vel oppe. Og sola faktisk begynner å ta tak nå. Kjenner varmen godt, og det er egentlig ganske deilig. Måtte av med jakke og ullflis og diverse. Kjenner pusten begynner å gå allerede nå, så dette her skal bli som passe tungt, tenker jeg. Litt spennende å se. Litt spennende på om det blir noen gnagsår også. Jeg har ikke sjans til å huske. Gnidde inn føttene med litt sånn Compede-fett i går kveld. Håper det skal hjelpe litt grann. Erfaringsmessig så har det hjulpet tidligere. Viktig å ikke ha for tørre føtter. Så vi skal opp her. Ser flatt ut på kamera, men det er ikke, kanskje 25 grader sånn, borti litt oppi der opp til det flater ut igjen. Måtte ha en liten stopp her nå, så Trygve går bak her. Men jeg kjenner nå at det gnager en del på hælen, så like greit å få på noe laukoteip før det blir for gærent. Tross alt, vi har ikke kommet så veldig langt opp. Så tullet å få et større gnagsår nå. Så da tenker jeg kjøre på med denne her. Så er det liksom rundt her egentlig at det gnager. Fin utsikt, da. Ok, vi får se hvor vellykket dette her blir, da. Teipen sitter ikke så godt på foten egentlig. Må bare få på litt faktorer, altså. Jeg har tabbet meg ut med den sola før. Fordi det føles jo ganske kjølig nå, på en måte. Det føles ikke ut som sola steker. Men den kommer til å grille denne huden hvis jeg ikke smører. Så nå er det faktor 50 her. Faktor 50 for alle penger. Der. Good to go. Hvor skal vi gå, da? Det er litt sånn hipp som hatt. Jeg synes det er deilig å gå der ikke er slitt sporet. Da har vi kommet oss opp på flata her. Det satte jeg pris på, for jeg kjente at formen fikk utfordret seg altså opp den bakken. Trygve går rimelig rett oppover her, så jeg kjenner at det å holde tempoet hans, det er over min grense. Jeg får ta det som en treningstur. Nå ser vi i hvert fall opp mot høydebråtet.
Og det her sinnssykt deilig. Dette her gleder jeg meg til langt nede i bakken her, altså. Nå vi nemlig kommet opp på toppen av høydebrøtet. Det jo nesten så jeg feller en tåre her, altså, for jeg synes faktisk det var ganske hardt å gå opp. Trygve med sin lekende, dansende gang opp her. Altså, den tøff å følge. Han roer nok litt for min del også, men deilig å komme opp her nå og se den helt vanvittige utsikten utover. Det dette her som gjør at det verdt det. Steinflyttin, Kjørnåstien. Ser vi nordover mot masse forskjellige etapper. Jeg skal ikke prøve å sette noen navn på noen av det nå, faktisk. Bak Trygve så blir vel Galdhøpiggen, cirka. Og så ser vi jo Glittertind der med snøen borti det fjerne. Og selvfølgelig Bessø da, der. Å fy søren, dette her helt ufattelig digg, altså. Kjenner jeg ganske på velgen. Fikk litt mer energi helt på siste brattbakken opp. Og så helt på slutten så kjente jeg det igjen og begynte å få mye kramp i beina. Så nær, altså. Ja. Nei. Nå gjelder det bare å ta en liten pause, altså. Helt nydelig her på høydebrøtet. Helt fantastisk. Men det jeg vet at jeg mangler den her lille kollen der borte. Jeg tror den heter nordøst for Kjølnerstien, eller nordøst for Steinflyttin. Oi, hørte jeg noe ras? Så da prøver vi oss bort dit, og hvis de virker chop å gå opp på Steinflyttin, at det går raskt, så kanskje jeg gjør det også. Det har vært gøy å føle litt på høyden i dag, i hvert fall. Det har vært ganske forsiktig tur opp hit, men det jo greit. Det har vært gøy å lokke litt, da. Må si det. Steinflyttin trekker. Yes, jeg kuler den her så lenge, så du får god tur da. Yes. Ja. Takk. Ses da. Yes. Det deilig å sitte og slappe av på toppen av høydebråten nå. Sola står og steker. Det ikke så lett å kjenne steken riktig nok, for det jo småkjølig vind nå. Men heldigvis, det blåser ikke så mye. Greit å ha på dunjakka. Trygve satte kursen nå mot Steinflyttin. Han skal også klokke inn, holdt jeg på å si, den haven som ligger mellom høydebråtet og Steinflyttin. Det har en primærfaktor på 10 meter, så han må få huka den i boka. Så det blir spennende å se hvor lang tid han bruker opp til Steinflyttin. Den jo ganske kvass, den eggen. Jeg synes det ser ganske heftig ut. Jeg har jo passert over der. Jeg husker ikke om vi gikk opp på Steinflyttin sammen med Truls for uendelig mange år siden. Og da var vi på Kjørnåstien etterpå, men da gikk vi... Jeg fulgte ikke ryggen videre, altså, for den krever vel taubruk. Det var den gangen vi gikk med fjellski, hadde med telemarkski her på ryggen. Så vidt jeg husker. Jeg ser Trygve så vidt, altså. Han snart på toppen. Det vil si toppen som ligger mellom Midtre og... Nei, unnskyld. Toppen som ligger mellom Steinflyttin og høydebråtet. Og smakte det sinnssykt godt med brød. Selv om jeg sinnssykt tørst. Skal ha med mer cola. Da Trygve på vei oppover ryggen. Man kan se han helt i starten av ryggen, snøflaten der. Videre fra Steinflyttin til høyre så ser man jo da Kjørnåstien. Jeg sitter og følger med på Trygve da. Han ute av syne fortsatt på baksiden av ryggen. Satser på at han dukker opp snart, antageligvis nær toppen. Ja, der ser jeg faktisk han på vei nedover. Så han har vært på toppen. Det fikk ikke jeg med meg.
Der sklir han ned fra ryggen og ned på flanka. Det går unna ned der. Jeg må bare teipe enda mer, altså. Lagt på litt ekstra teip her. Kjente det godt på slutten. Ja, der kommer Tinderangleren. Ja, Trygve, hvordan gikk det egentlig? Jeg så deg ikke oppe på selve toppen. Du forsvant liksom bak ryggen der. Stemmer. Nei, jeg er bela. Så ja, som du sikkert så gikk jeg jo litt oppover snøringen der. Lite stykke. Og så, som du sa, jeg forsvant bak på venstre siden, altså i sydsiden. Og der jeg tenkte at ja, nå var det ikke så langt igjen til toppen. Dæven, se det der, da. Så sykt det er stilig. Ja, jeg blir fascinert. Ja, men ja. Og da jeg bikka et stykke rundt der, så altså, det var litt bratt, da. Ja. Så jeg gikk med skarhjerna. Ikke at det hadde så mye å si, for det var så utrolig løst der. Så jeg gikk faktisk inn og fotspor da. Men så fikk jeg øye på liksom toppområdet, toppunktet, og da, ja, jeg synes det var litt langt. Langt opp dit, og det var bratt, sydhelling, varmt, skredfare, tre, hvem vet om det gjelder der eller ikke, men jeg har vært der før, og du sto her og ventet, da var vurderingen grei, da snur vi. Så da var det av med feller og skli ned flanken, nordflanken der og komme seg tilbake. Da. Ja, jeg la merke til deg når du kom opp på ryggen der. Ja. Du hadde nok sklidd et par meter der, men da så det ut som det gikk radig ned på flanken der, ja. Satt et par svinger der som så fine ut. Ja, jeg kjørte litt utenfor med egen kontroll. Jeg kan jo ikke stå på ski, så, ja. Men det var kartongføre der. Ja. Blanding av kartong og bare sykt hardt. Så skredfaren der, ja, etter min vurdering så var det ganske trygt da. Ja. Min største bekymring var å gå på trynet og skli og forsvinne ned i det der kjønnholet, eller hva det heter for noe. Kjønnholet ligger kanskje på sørsiden når jeg tenker på ham. Jeg vet ikke hva det holet her ligger helt på nordsiden, men det er i hvert fall et sabla hol. Det er det. Knutshola. Ja, det er heftig. Virkelig. Men da jeg begynte å taste opp på den der lille kollen, da var det sinnssykt stilig, altså. De formasjonene til Staupletinen og Kjønnhorsten. Åja. Ja, de var rimelig majestetiske. Så ja, jeg synes den bakken var litt sånn, ga litt mer alpinfølelse enn det man får følelse av herfra. Opplevdes liksom litt bratt, og så var det jækla hardt, og så blåste det, og ikke noe folk. Ja. Men, da er det ned igjen da, til teltet og bila. Yes. Skli ned i sørpa. Slush. Og det var litt deilig som feller. Kan man frykte litt. Da har vi fått sklidd noen få meter ned på skia her uten feller, og det var helt ufattelig deilig. Fordi altså, de fellene, de sugde all energi ut av meg, pluss selvfølgelig kanskje hvor mange høydemeter? 1000 høydemeter. Ok. Det var litt deilig å sitte og vente opp på toppen faktisk på Trygve. Det gikk greit, selv om det var litt kald vind. Men satt og hadde krampetendenser i beina hele tiden faktisk. Særlig når jeg skulle sette på gnagsårplasteret, eller på teipen, så kjente jeg bare at det lugga i beina hver gang jeg bøyde kne. Så det blir spennende å se på nedkjøringen her. Nå blir det litt mer kontinuerlig kjøring nedover, så dette blir kjempespennende å se. Vi får håpe at snøen holder seg et stykke nedover. Very nice. Ok, jeg er ganske oppkjørt her egentlig. Ja. Litt sånn steiner og sånn. Det er jo faktisk litt grann steiner her. Det skal passe litt grann på. Det skal man.
Ja. Her kommer vi på en flate med bare fin slush på egentlig, og det er egentlig veldig få folk som har kjørt her. Så nå har Trygve kjørt foran, så han står der nede. Ganske langt der nede, spor så vidt da. Så jeg tenkte å kjøre etter han nå. Prøve å filme litt. Som har stavene i samme hånd, altså litt sånn kløning, men får prøve på det. Ja, jeg ble kjørt til lårene faktisk, så det er greit å ta en pause. Sinnssykt deilig slushføre. Ja, så ser dette ut av Trygve. Ja, men er det reell sjanse for å gå gjennom, liksom? Å gå gjennom og så bli sugd med under snøen? Jeg vil jo tenke, hvis vi bare tar noen skøytetak, og så dunker over der det er kortest avstand, da er det et håp i hvert fall da. Det er jo ganske dypt, vel? Ok. Den er selvfølgelig litt tricky, den her da. Det er jo smådypt der, ikke da? Her er det veldig moment i vannet. Ja, ok. Jeg ble våt. Det kan være farlig, det greiene her da. Men jeg kan stå på andre siden og... Se, der nede er det roligere vann. Ja, det ser jo ikke helt bra ut dette her. Ikke det? Lena er litt bakpå når du kommer over her. Bra. Det var nice. Herlig. Konge. Fikk en skikkelig action. Det var kult da. Ja. Trygve har konkludert med vellykket tur. Jeg føler meg i hvert fall vellykket som kom gjennom dette her helskinnet. Jeg kommer til å få kramper i bilen. Men nå skal vi bare rive mitt telt. Trygve sitt telt, det er ferdig nedpakket. Sekken står bare klar til å settes på ryggen, faktisk. Effektiv på morgenen, kalles det. Mens inni her så er det litt å... Ja, nå får vi rydde av dette her. Og der, da er vi ved bilen. Og det er sinnssykt digg. Det ble faktisk en liten kraftanstrengelse. Denne lille vandringen fra campen. Det er jo litt sånn kålete med den ekstra sekken. Det er digg, Trygve, altså. Å ha dette her på samvittigheten, måtte jeg på å si. Du hadde låst bilen, eller? Wow. Jeg hadde ikke låst den? Nei. Er det du som gikk på sete i går? Ja. Ja, du gjorde det. Ja da. Det er ikke noe som har tullet med oss, og bare... Nei. Jeg ser hvor fantastisk utsikt det er mot Lærangsdalen, altså. Mot Høgdebråtet. Også mot Steinflytien og Kjørnåstien. Det kommer litt grann skyer nå, men det bryter bare opp litt. Det ser faktisk veldig lekkert ut. Det gjør det. Så like greit å bare si takk for turen nå. Nå er det bare å komme seg i bilen, ta på seg noen tørre klær, og bare banke ned på med et par liter vann. Og det skal bli digg, altså. Fy faen. Jeg føler meg bare 100% dehydrert. Ja, det er det viktigste nå faktisk, for væske. Ok, hei då.